Riktig god morgen. Vi skal ta en titt på dimensjonering av PD-regulator. Og se hvordan vi kan få løst et reguleringsproblem ved hjelp av PD-regulering. Vi tar utgangspunkt i en prosess som skal da reguleres. Den kan vi ta en titt på først, kanskje. Den ser sånn ut. På blokk. Skjemaformat. Her har vi en inngang som vi kan kalle for R, for eksempel, og den går inn i en boks hvor regulatoren sitter. Og dette er en D-regulator, så den har jo da funksjonen K ganger 1 pluss TD, derivasjonstida, ganger S. Det som skal være inne i den blokka der. I neste blokka så finner vi prosessen vår. Det er en tredje ordens prosess. Det betyr at det er en prosess med, skal vi si fra, som består av tre på en måte første, eller vi kan se på det som tre første ordens prosesser som er koblet i serie. Det skal vi ta en titt på etterpå, sånn vi kan illustrere det. Under brøkstreken i nevneren så finner vi 1 pluss S opphøyd i tredje. Så står det 4 på toppen. Sånn. Tenker jeg. Og så er den jo tilbakekoblet da, selvsagt. Sånn som det der, og der, og minus, og Y, der har vi systemet vårt. Og vi skal da dimensjonere denne her PD-regulatoren, sånn at han klarer å holde dette her stabilt, forhåpentligvis. Vi har en ønsket fasemargin på systemet her, altså i spesifikasjonen, på 60 grader. Det er målet vårt når vi skal finne ut hva det parametret skal stilles inn, altså derivasjonstida og forsterkninga, K. Hvis vi følger kokebokoppskrifta som står i læreboka, så er det første vi skal gjøre, det er å tegne en Bode-diagram for prosessen. Så da begynner vi med det. 1. Tegne Bode-diagram. I denne delen av reguleringsteknikken så er dette her med Bode-diagrammet fryktelig viktig. Det lønner seg å trene på å tegne Bode-diagrammene. Bruke Bode-diagrammene, både det å overføre systemet inn på et Bode-diagram, og finne ut hvordan responsen blir når frekvensen endrer seg, og det å bruke Bode-diagrammet til å dimensjonere de ulike parametrene. Det er jo der det skjer. Vi manipulerer ulike tall og parametre der, og så ser vi effekten av dette her som på reguleringssystemet. Ok, prosessen vår har vi jo her. Den ser sånn ut, altså GP er lik 4 over 1 pluss S i tredje. Det er jo det samme matematisk som vi setter 4 bare ned, altså foran brøken. Og så ganger vi med, her kan vi gange med tre brøker med 1 pluss S i hver. 1 pluss S også i nevneren på hver av de. Sånn som dette her. Og regelen for å gange sammen brøker er å gange telle med tevner og nevne med nevner. Og hvis vi gjør det med den oppstillingen der, så havner vi der igjen. Så dette her, det bør være ekvivalent da, eller tilsvare hverandre. Og da ser vi jo det at forsterkningen i prosessen, den er på 4. Og så sa jeg i sted at det kan vi se på som tre seriekoblet førsteordensprosesser. Og de tre førsteordensprosessene, de har jo samme tidskonstant. Tidskonstanten her er jo lik 1. Så
foran de gjestene her så står det et ettall som vi ikke ser, men som er der. Så tidskonstanten er ett sekund da, for de tre prosessene. Det betyr at der hvor tidskonstanten, eller tid er ett sekund, altså dette her gir jo en knekkfrekvens. Jeg kaller den for omega k på 1 over t er lik 1 radian per sekund. Så der skjer det noe ganske dramatisk i denne prosessen ved ett sekund. For der dunker det tre førsteordensprosesser inn samtidig. Og det vi vet at ifølge, skal vi se om jeg klarer å få til dette her da. Det klarer jeg nok hvis jeg vil. Her har vi tabellen vår. Og hvis vi scroller oss nedover her, den oppdatert for 18. gang for å få med oss alle informasjonen når det gjelder det med å tegne Bohn-diagrammer. Her har vi jo en førstegradsfaktor i nevner, og vi har tre av dem. Og det betyr det at tidsfunksjonen, eller amplitudefunksjonen, den bryr vi oss ikke så veldig mye om egentlig i denne sammenhengen. Men det den forteller er at ved knekkfrekvensen, så her, så knekker den minus 20 dB per dekade. Og vi har fasefunksjonen her sånn. Og det innebærer det at ved knekkfrekvensen så får vi altså tre sånne førsteordensledd som tråkker inn samtidig, og det betyr at der begynner grafen å falle med minus, ikke 20, ikke 40, men 60 dB per dekade. Så det går veldig bratt nedover når vi treffer den knekkfrekvensen. Og fasefunksjonen da, for denne prosessen, det så vi i tabellen at det var minus arcus tangens til t omega, og her har vi tre av dem. Så fasefunksjonen blir minus 3 tangens, eller arcus tangens, i minus første altså. Og så var tidskonstanten 1, så der blir det altså omega. Minus 3 arcus tangens til omega. Der får vi fasefunksjonen for prosessen vår. Så greit var det egentlig å komme seg fra den boksen der og til det vi trenger å vite for å tegne. Jeg sa det at det skrev jeg ikke, men hele dette her gir minus 60 dB per dekade. Det er det han faller med når han passerer knekkfrekvensen. Altså 20 dB per, og så legger vi sammen. Så da blir 20, 40, 60 dB per dekade. Da kan vi gå og tegne Bohn-diagrammet vårt. Og vi ser at vi har en forsterkning på 4, k er lik 4, og det betyr at utgangspunktet vårt her, det er 4. Det er der på akslingen. Her har vi 4-tallet. Og så har vi knekkfrekvensen på 1 radian per sekund. Den kan vi tegne inn der. Og da er det egentlig bare å tegne den. Tegne amplitudekurven først. Fra langs 4-tallet bort til knekkfrekvensen. Så langs 4, hva skal jeg si for noe, streken bortover her. Og her begynner den å falle med 60. Og 60, da for hver rute vi går bortover mot høyre, så faller altså 3 ned. En rute er 20, ikke sant? 2 ruter er 40, og 3 er 60. Så man bare passer på at vi holder den sånn noenlunde på rett sted, så for dette her går bra. Så her detter det som en stein, bokstavlig talt. Så bortover her så har vi altså k er lik 4. Her sånn så får vi minus 60 dB per dekade. Og her har vi omega knekkfrekvens. Det er altså ved 1. Vi vet at den riktige kurva, altså dette er asymptoten vi har tegnet, som er på en måte skissen av kurva. Den reelle kurva ligger minus 3 dB her i knekkpunktet. Ok, da må vi få inn fasefunksjonen. Da er det greit å bruke kalkulatoren. Og bruke tabellfunksjonen. Og putte inn
den første her, skal vi se, da sletter vi den gamle. Og så var det altså fasefunksjonen var minus 3 tang invers tangens, eller tang arcus tangens, til omega. Så da blir det altså minus 3 ganger invers tangens til x må vi bruke her da. Sånn. Der har vi den inne, og da kan vi hente opp tabellen vår og regne resultatene da, fortløpende. Da tar vi hovedkotene, holdt jeg på å si, bortover her. Begynner på 0,1. Det gir oss et, da får vi finne fram den grønne, minus 17 grader. 0,1, da er vi, ja, der omtrent. Det er jo skisseringen. 0,2, minus 33 grader. 30, der kanskje. 0,5. Da er vi på 80 grader. Da er vi nedi der. Det her rauser fort nedover. 1. Da er vi på 135 grader. Med 1 her. Da er vi 100 der. 30. 35. Da er vi midt på der. 2. Minus 190 grader. Da har vi krysset. Og havnet på undersiden av den frykta 180 graders stripler-linja som står nederst her. Så her har vi fasekurven vår, sånn røffelig. Ja. Dette her går nok ikke så veldig bra. Dette her ser ut sånn at på egen hånd så er dette her ganske ustabilt. Med en forsterkning på 4. Det ser i hvert fall sånn ut. Det vi skulle dimensjonere for da, det var... Ja. Når vi har tegnet den da, for å holde oss til kokeboka, tegner diagrammen, nummer to det vi skal gjøre, det er å finne egenfrekvensen, eller resonansfrekvensen. Som heter omega pi på reguleringsteknikkspråket. Så skal vi finne, når vi har gjort det, så skal vi finne, eller bestemme derivasjonstida. Ok, egenfrekvensen omega pi, det er, den finner jo der hvor fasekurva krysser 180 grader, og 180 graders linje har vi her nede, faselinja krysser der. Da får vi vandre oss derfra opp til frekvensaksen, og så lese av egenfrekvensen her oppe. Så her har vi den, og der finner vi altså omega pi. Vi ser hvor stor den er. Her har vi 1, og vi har 2 der, og det er 5 der, 6, 7, litt over 1,7. Der har vi 1,8, 1,70. Ja, dette her blir jo litt guesswork uansett. 1,70, skal vi si, 2. Ja. Vi sier det. Minus 1,72. Nei, minus, det er ikke minus dette her. Ikke negative frekvenser, det har jeg aldri hørt om. Skal vi se. Det skal være er lik der, sier vi. Sånn. Ja. Er lik 1,72. Der har vi finnet omega pi, og så sier vi at vi skal velge en TD. Som gir, altså dette, den der, altså regulatoren, den gir jo en egen knekkfrekvens, som gir omega knekk, altså knekkfrekvens for den der, som ligger, den er jo lik 1 del på TD, og den skal ligge mellom 0,8 ganger omega pi for prosessen, altså den som vi fant her i sted, og den skal altså være større enn omega pi, det var da omega knekk for regulatoren, og den skal være mindre enn 1,5 ganger omega pi. Så her kan vi velge da.
Og det, som sagt, minner om målet vårt, det er å få en fasemargin på 60 grader. Og det betyr jo det at ved kryssfrekvensen så skal vi ha en avstand, altså kryssfrekvensen der hvor amplitude grafen krysser forsterkninga, altså forsterkning lik 1, den tjukke frekvensaksen vår. Der skal vi ha en avstand på minst 60 grader mellom minus 180 og selve fastkurven. Det er målet vårt. Men her sånn så må vi bare prøve oss litt fram. 0,8-1,5 skal vi velge, for eksempel 1,1. Så skal vi se, da blir det altså velger omega knekk for regulatoren er lik 1,1 ganger omega pi, som vi fant til 1,72. 1,72 er lik. Skal vi se hva det blir. Det blir 1,1 ganger 1,72. Ja, 1,9. Det er vel håndterbart, cirka. Avrundet til nærmeste. En knekkfrekvens for regulatoren på 1,9, det gir en derivasjonstid. TD er lik 1 delt på omega knekk regulator er lik 1 delt på 1,9. Skal vi se hva det blir da. 1 delt på 1,9. 0,53. Ja. Det er veldig, ja, 0, jeg tror det blir fort 0,5. Her har vi slingringsmonn. Så, men det er jo det som er vår beregnet verdi da, 0,53. Så der har vi bestemt et parameter. Nå må vi verifisere om dette her funker også. Det er på en måte neste skritt der. Og neste skritt, det er jo å tegne nytt bodiagram med den regulatoren innkoblet med riktig tidskonstant her, eller riktig derivasjonstid. Og skrittet deretter, det er jo å bestemme K, som gir oss den rette forsterkningen til systemet, som gir oss den rette fasemarginen. Skal vi se, 3 er også tegn nytt hodediagram med regulator. Den regulatoren, den har jo en førstegrads, eller en førsteordens, et førsteordens ledd da, i telleren. Og hvis vi går til den flotte oversikten vår, som er her, så ser vi at den førstegradsfaktor i telleren, den bidrar med pluss 20 dB per dekade, og pluss arcustangens T omega i fasen. Så det betyr at vi kan, bare for å ha regulatoren seg selv har ikke noe forsterkning enda, den har vi ikke bestemt. Vi sier K er lik 1 da, i det tilfellet her. Amplitudefunksjonen, den ja, GR, tallverdien, den bidrar med pluss 20 dB per dekade. Og fasen, som er veldig så viktig her, det er lik arcus, ja, eller tangens minus første, det er det samme.
til omega, ja, TD ganger omega. Er da lik, vi regner ut TD til 0,53, så det blir altså tangens i minus første 0,53 omega. Sånn, der har vi fasefunksjonen også. Prosessen den forblir jo som han er. Så dette her det går ikke bort. Men nå får vi en ny samlet, altså det knekkpunktet der, det består. Det kommer et nytt knekkpunkt inn, som da ligger på 1,9, altså borti der. Kommer et nytt knekkpunkt for amplitudekurva, og så får vi en ny fasekurve. Skal vi tegne det? Dette var eksempel PD-regulering. Prosess da. Da blir det neste. Eksempel PD-regulering. Regulator pluss prosess. Sånn. Vi må ta og skrive ned den nye, dette her er jo for regulatoren, den fasen der. Så den nye fasefunksjonen for hele systemet blir da G omega. Det er da lik den forrige, holdt jeg på å si, som vi allerede har finnet. Den ser sånn ut. Kan vi sette den til slutt, da, så begynner vi med tangens i minus første til 0,53 omega, minus den gamle funksjonen som er der, minus 3 tangens i minus første til omega. Minus 3 tangens i minus første til omega. Der har vi den hele fasefunksjonen til hele sulamitten. Ok. Vi har altså knekkfrekvensen. Omega BR, som er knekkfrekvensen for regulatoren vår, er på 1,9 radianer per sekund. Så den må vi få med oss. Da kan vi putte inn noen viktige merker, holdt jeg på å si, i bonddiagrammet vårt. Vi starter fremdeles med en forsterkning på 4, for vi har ikke skrudd på regulatoren enda, så den har en forsterkning på 1, så da er det prosessens forsterkning på 4 som gjør at vi starter der. Og så har vi en knekkfrekvens ved 1, som er prosessens knekkfrekvens, og så har vi en knekkfrekvens ved 1,9, som er regulatorens knekkfrekvens. Ok, nå gjelder det bare å holde tunga rett i munnen. Vi starter ved 4. Nå er det først prosessen vi jobber med, så den blir dønn lik som i stad. Den går bort til frekvensen er lik 1 radian per sekund. Der begynner den å ramle med minus 60, som vi husker, fra prosessen, inntil han når knekkfrekvensen for regulatoren. Skal vi se. Vi er der omtrent. Vi kommer vel ned hit da. Sirkus. Der har vi den nye knekkfrekvensen for regulatoren, og den bidrar med pluss 20 dB per dekade, og det betyr at bak der så blir det altså minus 40. Så blir minus 60 pluss 20 er lik minus 40. Så bak her ramler den med minus 40 dB per dekade, altså to ruter ned for hver rute bort. Så der om en trend, tenker jeg. Ja. Cirka der. Sånn. Så her er altså K lik 4. Her har vi minus 60 dB per dekade som prosessen bidrar med. Og her er vi altså på minus 40 dB per dekade, som da er summen av prosessen og regulatoren. Mest spennende nå da, det er å få fasekurven på plass.
Den må vi plotte inn på vanlig måte. Det betyr at vi må endre funksjonen vår. Og den ble vi enige om at så sånn ut. Så det er da arkustangens til 0,53x. Ja, så tar gange da. Jeg tror han spiser uten gangetegnen. Sånn. Og så var det minus 3 ganger tangens minus første til x. Sånn, det bør den være. Ja. Går i tabellen, så ser vi hvordan dette her blir. Skal vi se. Vi begynner på 0,1 som vanlig. Ikke den jeg skal ha. Der har vi en faseforskyvning på minus 14 grader. Her ser vi at det har skjedd noe siden i stad, hvor vi var på... Ja, det var omtrent det samme som i stad, faktisk. Sånn. Der. Og så har vi 0,2. Der har vi minus 28 grader. Ja, nesten snarere 30. Det der. Og 0,5. Der har vi 65 grader. 20, 40, 60, 60 cirka, så har vi 1, 107 grader, skal vi se, der har vi 90, 107 cirka der, så har vi for eksempel 2, 143 grader, 100 og der, 143 der, og så 5 her på minus 166 grader. Nå ser vi at det her har det skjedd noe. 66, skal vi se, 80, 70, 60, 66 må være borti her da. Så vi putter inn 10 år bare for å se hvor dette ender hen. Minus 173 grader. Han når ikke 180 grader her. Sånn. Og det er jo fint. Det betyr at vi har et stabilt system langt bortimot. Men det er fasemarginen vi er opptatt av her da, så bare for å ha sagt det. Skal vi se. Det er det som er spekken vår. Vi skal ha en fasemargin på 60 grader. Skal vi se hvordan det vil arte seg. Sånn. Hvis vi sammenligner med den forrige, så ser vi at her har vi fått en annen, helt annen fasekurve. Og det er det. Her klikker deregulatoren inn og bedre faseforholdet, rett og slett. Og den klikker under 1,9. Her borte er knekkfrekvensen. Sånn. Skal vi se. Eller han virker gjennom hele forløpet, da. Men du ser at det her begynner å få effekt, som gjør at faseforholdet blir bedre. Spekken er en fasemargin på 60 grader. Da må vi finne knekkfrekvensen vår, eller ikke knekkfrekvensen, men kryssfrekvensen. Den ligger her. Her bryter amplitudekurva frekvensaksen. Se. Da drar jeg bare en ned her, så skal vi ta oss og se hvordan det ser ut her nede. Sånn. Det er her vi er ute etter. Her har vi 10, 20, 30, 40, 50 grader har vi der. Så vi er nærme. Her har vi en fasemargin på 50 grader. Ideelt sett så burde vi fått gassa den da 10 opp. Og det betyr jo at skal vi se. Jeg hadde en jukselapp her et eller annet sted. Ta en kjapp titt på det, sånn at jeg gjør noe lurt. Ja. Det betyr jo det at vi burde, der hvor vi har 60 grader, det er jo her omtrent. Der har vi en fasemargin på 60. 10 grader til. Der har vi en fasemargin på 60 grader. Og det betyr at vi burde hatt
frekvensen vår her i stedet. Ikke knekk, men kryssfrekvensen vår burde ligge der i stedet for her borte på 1,6 eller noe sånt. Så burde den ligge her nede på litt over 1,2. Og måten vi da kan finne den forsterkningen som vi kan stille inn P-leddet på regulatoren vår for å oppnå det da, det er ved å gå, hvis vi trekker den bare en linje opp her, altså her fant vi fasemarginen på 60 grader. Vi ser at den grønne der er omtrent i 60-merket der. Hvis vi da går langs den streken der opp til vi treffer amplitudekurva dit, og så går vi derfra og bort til forsterkningsaksen vår på venstre sida. Her borte, så ser vi at da kommer vi til en forsterkning på snæve 2. Den avstanden der, som i vårt tilfelle er, eller det vi leser av her da, det er sånn, det er ca. 1,9. Det er lik 1 delt på den forsterkningen som vi skal stille inn regulatoren på. For at kurva skal bli flyttet sånn at han krysser der, i stedet for borti der. Så der leser vi av 1,9. Regulatorforsterkningen vår blir da lik 1 delt på 1,9. Så forsterkningen for regulatoren er da 1 delt på 1,9, som vi leste ut av Bode-diagrammet, er lik. Det blir jo veldig nære 0, skal vi se. Hallo, det var feil. Ikke ditt jeg skulle da. Ditt jeg skulle. Sånn. Sånn, 1 delt på 1,9. Ditt, 0,53. 0,53, der ser vi at forsterkningen er det samme tilfeldigvis omtrent samme som derivasjonstida. Det har ikke noe med hverandre å gjøre. Så det er bare flaks. Men da har vi altså finnet en derivasjonstid på 0,53 sekunder. Og vi har finnet en forsterkning til regulatoren på 0,53 ganger da. Så vi må dempe signalet litt for å dra kurva ned, sånn at kryssfrekvensen havner der hvor vi har en fasemargin på 60 grader. Da har vi oppfylt spesifikasjonen vår, og vi har dimensjonert en PD-regulator. Lykke til med det!